846 millioner kroner. Nå snakker vi ikke lenger om Black Week, men det er foreløpig prislapp for å løse opp de tre fylkene Viken, Vestfold og Telemark og Troms og Finnmark, i tillegg til å skille Haram ut fra Ålesund kommune i Møre og Romsdal. Men helt når disse pengene måtte komme fra regjeringen ser ut til å være noe uklart etter at finansministeren foreløpig har tilbudt under en firedel av pengene i forslaget til statsbudsjett, altså 200 millioner, og samtidig advarer mot det han kaller for dekadente budsjetter i oppløsningsfylkene. Og til VG så sier du at du frykter for at regjeringen nå løper fra regningen fylkesrådsleder, snarere, sier Henriette Jacobsen i Viken fra Arbeiderpartiet. Hva er det som har gjort deg usikker? Vi ser jo nå at regjeringen fører en retorikk som stiller spørsmålstegn ved kostnader rundt dette, som er stikk motsatt av det de sa før vi gjorde vedtaket. Så det virker som de bereder grunnen for at her skal det ikke komme mer penger, og at du ikke skal få den finansieringen som dette koster. Og det er vel da regjeringspartiene pleier å si at det var litt andre økonomiske tider da vi sa det, og nå må vi alle spare litt, og det gjelder kanskje også fylkeskommuner? Vi har full forståelse for at Norge er inne i krevende tider, og at det må spares på mye. Men det kan ikke gå ut over Østfold, Buskerud og Akershus, og at de skal få dårligere tjenester enn de andre fylkene i dette landet. Mm. Men deres egen oppløsning er jo stipulert til flere hundre millioner kroner. Hvorfor må det bli så dyrt? Kan det ikke gjøres billigere? Vi har gjort masse for å gjøre det billigere. For det første så alle de ansatte som jobber med dette dagen lang, de pengene, den regningen sender vi ikke til regjeringen. Og så gjør vi en masse felles tjenester, blant annet på IKT, for å gjøre det billigere. Der har vi spart blant annet rundt 40 millioner. Så vi har gjort masse grep for å gjøre det billigere. Og vi tar masse av disse kostnadene på egen ramme, for eksempel med dette med skilting og sånn. Men vi, etter å ha gjort alt det vi kan, så er det denne summen som vi sitter i. 377 millioner, og ikke noe dekadent beløp sett med dine. Nei, og vi har forstått at oppdraget var å gjøre det så nøkternt og så nøysomt som overhodet mulig, og det oppdraget skal vi gjennomføre. Stortingsrepresentant Per Olaf Lundteigen fra Senterpartiet, innvalgt fra gamle Buskerud fylke, får vi si inntil videre, som nå er en del av storfylket Viken. Nå kunne hverken kommunalminister eller finansminister stille her, men kan du berolige de oppsplittende fylkeskommunene om at de får alle pengene refundert? Alle, det kan jeg ikke si. Men det er jo en avtale som går ut på det, at nøkterne utgifter knyttet til oppsplittinga, altså rydde opp i gammel moro fra Høyre, det er vi nødt til også betale oss ut av. Og der kommer da en foreløpig post på årets budsjett, og så kommer det mer da senere. For søknadsfristen har jo ikke gått ut enda fra de berørte kommuner og fylkeskommuner. Mm. Men når din partileder, som også er finansminister, snakker om dekadente beløp, en partifelle av deg, Heidi Greni, mener at Viken da skriver budsjett med gaffel, så kan du gis et inntrykk av at det ser ut til å være litt høye beløp? Ja, Heidi Greni har aldri ment at de skriver med gaffel, det har jeg forsikret meg om, og jeg synes ikke det er i Vedum sin hånd at han snakker om dekadense i forhold til egne partifeller, så det tar jeg med en klype salt. Ok, de har noe sagt til deg ifølge våre saker og også VG. Men Greni, Jacobsen heter du. Hva betyr det hvis dere da bare får godtgjort en viss andel av beløpene? Hva kommer til å skje i dine fylkeskommunale budsjetter? Det betyr at de nye fylkene, Buskerud, Akershus og Østfold, får en dårlig start, og at politikerne der må starte med å kutte i budsjettene, og at innbyggerne får dårligere tjenester, mindre asfalt, færre skoler og dårlige kollektivtilbud. Og det vil vel ikke du forsvare som er valgt inn fra en tredjedel? Nei, det vil jeg ikke forsvare. Samtidig så skal vi være klar over at når en gjorde det her ulykksalig å slå det sammen, så er det regnet til å koste 336 millioner, og Høyre betalte 45 av dem, så det var et dårlig utgangspunkt. Men vi må rydde opp på en bedre måte enn det Høyre-regjeringen gjorde. Ja, nå er Høyre-regjeringen nevnt så mange ganger at jeg har hentet seg inn Mudassar Kapur, kommunalpolitisk statsperson fra nettopp Høyre. Ja, det var noe en gang dere som satte det i gang, men nå hører du litt diskusjonen om beløpene her. Skal regjeringen gjøre som den lovet? Ja, altså, det er jo egentlig to steder at det har blitt lovet gull og grønne skoger. Først fra regjeringen, som
ikke ville lytte til fagrapporter som sa at dette kommer til å koste mye penger, men forsikret alle om at det ikke ville ikke være noe problem. De pengene skulle komme, og det ville ikke gå utover tjenestene. Og så gjorde man det samme vedtaket lokalt i Viken, basert på den samme forutsetningen. Men det vi ser nå er at når regningen kommer på bordet, og den blir som vanlig mye høyere enn man trodde, så stikker de alle av fra den. Det er lavere, sier Arbeiderpartiet, ikke? Jo da, men den er fortsatt inn. Den er jo da, mitt poeng er at det vi sitter igjen med nå er egentlig noe alle fornektet for et år siden, og det var fagrapporten som Viken fikk, og som denne regjeringen la til bunn for saken til Stortinget, og der sto det veldig klart at det ville kunne koste opp mot en halv milliard, og at det ville gå utover både tjenester, utvikling og kompetanse. Og den gang så forsikret jo alle om at det ville ikke skje, og i Stortinget så kjørte man gjennom en prosess hvor man vedtok det å lage nye fylker nå, uten å vite hva det koster, hvem som skal betale, hva som blir effekten av det. Nå ser vi den effekten, og nå er det ingen som vil betale for det. Jeg vet jo hvor regningen havner. Den havner hos skattebetalerne og innbyggerne, akkurat som vi hadde vært. Jakobsen, Sølund Tengen. Ja, nei, jeg vil bare si at jeg er veldig glad for at Per Olav Lundteigen er her, for han har kjempet denne saken gjennom, og jeg vet at han er like glad i innbyggerne i Buskerud som jeg er glad i innbyggerne i Østfold, og han kommer til å være den beste garantisten for at de ikke får dårligere tjenester. Men jeg vil egentlig ha deg inn for å svare på det som ble sagt fra Kapore Høyre her, om at advarselen var der, om at det kom til å bli kjempedyrt, og det ble det. Dette er kjente tall. Vi visste allerede i desember i fjor hva det ville koste, og da sa både Bjørn Arild Gram, som var kommunalminister, og Vedum at dette skulle de garantere for, og at innbyggerne ikke skulle få dårligere tjenester. Mm. Så tallene er kjent. Men ikke alt trenger å komme på en gang, Lundteigen? Nei, alt kommer ikke på en gang. Høyre har jo veldig liten troverdighet i denne saken. Når en slo i sammen kommuner og fylkeskommuner, så gjorde den jo det uten utredninger. Når en så kostnadene, så finansierte en ikke det. Men så har jo ditt parti, og i hvert fall regjeringen, da, sagt at, eller har gitt inntrykk av at disse pengene kommer raskere enn det ser ut som både Ålesund kommune, Vestfold og Telemark og Viken, og muligens også Troms og Finnmark, forstod at disse pengene skulle komme mye tidligere enn at de skulle spres utover. Ja, det er det vært en enighet da om at en skal søke først, da, og så skal en få finansiering etterpå. Og det er jo sagt ifra regjeringen at en får finansiering i flere omganger, og det er sagt ifra regjeringen at en skal være nøkternhet i det her. Og det er jeg helt sikker på at i hvert fall Arbeiderpartiet og Senterpartiets velgere er veldig glad for, at en skal holde kostnadene lavest mulig og finansiere da det som er, sånn at en ikke taper på økonomisk gjennom dårligere tiltak. Overfor innbyggerne i de kommende nye kommuner eller fylkeskommuner. For du sender ikke en regning på 377 millioner kroner med en gang, eller? Jo, nå har fylkestinget vedtatt det, så nå sender vi regninger. Det viktigste er at vi er i god dialog med regjeringen, og vi er klare til at hvert sum skal kunne ettergås og spørres etter. Så men det er satt av 200 millioner, og totalregningen for alle oppsplittingene er på over 800, så det går jo ikke. Jo, vi forventer jo at de pengene kommer, og at de kommer i nærmere budsjetter. Og det har jo også Sigbjørn Gjelsvik sagt, at det vil komme i senere budsjetter. Mm. Og det er du da mer komfortabel med, eller? Ja da, men vi må ha en garanti på at de kommer. Og vi må være i god dialog om hva som er forventet. Jeg er veldig glad for her hva fylkesrådslederen i Viken sier, for hun er kledd i rødt, og jeg er da ikke kledd i grønt, men representerer det grønne, og vi er enige her om at her må vi stå ved det som er sagt innenfor en nøktern ramme, og det kommer til å skje. Kapok. Jeg lurer nesten på om Lundteigen og jeg sitter i samme studio ved siden av samme debattant, og jeg hører hva hun sier, og jeg hører hva Lundteigen velger å ikke lytte til. Det som er faktum i saken er at dere har nå valgt å gi signaler som gjør at de er veldig tydelige på at de kommer til å måtte kutte i tjenestene. Og så skjønner jeg at Lundteigen har et behov for å fortelle en del røverhistorier om prosessen som var. Jeg skal ikke bruke for lang tid på den, men det var grundige utredninger, og det var demokratiske fattede vedtak. Men nå står vi i en tid hvor Lundteigens egen regjering på inn- og utpust snakker om stramme budsjett og prioriteringer. Allikevel velger man da å bruke 1 milliard kroner
det er det vi vet nå, på å lage nye fylker og kommuner. Også sendes 1,2 millioner innbyggere i Viken ut i en usikkerhet om hvem som skal ta den regningen, og det er helt uansvarlig. Det var elendige utredninger. Befolkningen sa nei til det. Det kostet 336 millioner for Vikens vedkommende, og Høyre finansierte 45. Det er faktum. Og nå hørtes det ut som du var komfortabel med at dette kunne komme over tid, da, Jakobsen, men det må vel bety også at de innbyggerne i dagens Viken må tåle litt dårligere tjenester inntil alt er betalt, hvis regningen du egentlig ville ha godt gjort noe stadig på 377. Dette handler først og fremst om de nye fylkene, så det viktigste er at vi får en garanti om at pengene kommer. Og så får det heller strammes på livreima frem til det? Nei, fordi at regningen handler om hva som skal betales av de nye fylkene, så den må ikke komme nå, men det må komme. Ok, vi får se hvordan det går, og om du blir fornøyd. Siv Henriette Jakobsen, fylkesrådsleder i Viken, og Sarko Por, kommunalpolitisk statsperson fra Høyre, og Per Olaf Lundteigen, stortingsrepresentant fra Senterpartiet.